Nå skal vi forklare øvelsen Sverdsnu med kjedebytte, steg for steg. Når tevleren ankommer arenaen, sjekker vi først fingrene om det er noen sår. Ingen sår. Det er bra. Og så strammer vi mutterne. 2 kilo på hver mutter, sånn at det blir likt for alle. Derfor er det kanskje litt lurt å ikke stramme mutterne så veldig godt før du kommer til arenaen. Før du kommer til arenaen, er det viktig å ha vasket saga si. Pass på at du har på det kjede du ikke vil kappe med, fordi du skal bytte kjede, ikke sant? Pass på at sverdet er motsatt vei av det du vil kappe med. Og at du har bensin og olje på tanken. Nå er vi ganske klare til sverdsnu. Tevleren kan plassere stoppknapp, kjede og kombinøkkel der han vil. Ja, jeg legger det da her som jeg pleier. Har en fast avstand på mellom sag og kjede. Der setter kombinøkkelen. Tester et par ganger at kombinøkkelen sklir greit på mutteren. Ta stoppknappen. Alt ser bra ut. Går da bak startstreken og venter på startsignal fra dommeren. Er du klar? Ja. Da har du 20 sekunder fra nå. Når jeg starter øvelsen, så forbereder jeg meg mentalt på det jeg skal gjøre. Går mot startstreken. Tar et godt grep på kombinøkkelen. Plasserer den først på mutter nummer 1. Løsner den. Så plasserer den på mutter nummer 2. Løsner den. Ta venstrehånda, presser dekselet inn. Høyre tommel. Skrur av mutterne. De går lett. Dette her er grundig rengjort. Tar av det gamle kjedet. Tar på nytt kjede. Da høyre tommel og strammer kjedet skikkelig. Slår sverdet litt i bordet, så jeg ser at kjedet sklir godt inn i sverdet. Har det stramt. Trer kjedet rundt drevet her. På. Nå ser det veldig bra ut. Tar jeg pekefingrene, plasserer mutterne i dekselet sånn. Entrer begge mutterne, strammer opp, godt grep på kombinøkkelen, skrur i en full runde der, tar lillefingeren her, ettertighter den mutteren, kombinøkkelen sånn, og så stopper jeg tida. Da er det dommerens tur igjen til å sjekke om det er noen sår på henne. Det ser veldig bra ut. Han skal sjekke om kjedet er riktig vei, og at sverdet er snudd, og at saga ser ut til å være klar til bruk. Det var øvelsen sverdsnudd.